Baby, it's Christmas. Men vi har ikke full enda da. Jeg begynner å bli litt tipsy. Jeg er litt tipsy, jeg går da. Men når vi sitter langt... Nå ga du gratis fri. Du, jeg fikk sånn 6 flasker, eller 7 flasker til bursdagen min. Sånn er det å bli voksen, folkens. Da får du bare alkohol til bursdagen din. Men det er helt greit. Ja, det er helt greit. Det er veldig greit. Det er dyrt da. Ja, det var en verdi av 1000 kroner. Jeg fikk alkohol for en verdi av 1000 kroner. Så jeg klager ikke på det, da. For sånn, sånn. Skal vi ta en skål når vi starter? Ja. Er det godt, eller? Skål. Skål. Hei, folkens! I dag så sitter jeg sammen med Ole Hannes. Hei! Linken til hans kanal finner dere i infoboksen. I dag så... Dette er egentlig ganske noen, hva heter det for noe, spontan video, fordi vi drev, jeg spurte han bare i sted om, kan ikke jeg komme til deg, skal vi drikke litt vin, og så kan vi se hvor kvelden bringer oss, og så, og så kom jeg på at jeg har veldig lyst til å være full på YouTube, så da, hvorfor ikke filmer jeg? Så vi tenkte vi skulle ha en drunk Q&A, han var med på det, så da tenkte jeg på yes, YOLO! YOLO! Jeg er ikke full enda, jeg begynner å bli litt sånn brisen, og det... Nei, jeg er litt brisen. Ja, vi er ferdige med en flaske vin i hvert fall, så, men vi har en til, så vi får se hvordan det går. Dere har sendt inn masse snaps, men nå sitter vi litt langt unna, så jeg vet ikke, jeg får ikke vist så godt, men det er mest bilder du har sett. Drøyeste du har gjort? Det var jæst jeg har gjort. Nei, Jeg har tisset på, jeg vet ikke om jeg kan si det her da, til internett. Men jeg har, nei, jeg vet ikke om jeg tør å si det. Men hva er det ene som drøy? Det eneste som drøy? Hvis jeg blødde for rumpa i hotelseng, fordi jeg hadde for stor kuk. Oi! Har du sett skjønn? Ja, det har jeg sett. Får jeg lov å ta den med? Ja. Oi, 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 ok. Dette kommer til Bjørk Tove til å se, så Bjørk Tove, nei, jeg er ikke anfri. Ok, jeg har... På fylla, tissa og likevel politihus. Oi, ja, det er dreit. Det er dreit. Men jeg var dritfull, så jeg skylder på det. Hva er etternavnet ditt? Krokstad er etternavnet mitt. Med K, ikke G, sånn som jeg ser seg. Ja, Krokstad. Hvor gamle er dere? I'm 20 years old. Og jeg har akkurat blitt 23. 23! Skulle vi dra på over nå, Nelly? Ungen kan om 2 år. Nei, ikke si sånn da. Ok. Du må fortsette å prate nordnorsk, for det er veldig bra. Du må fortsette å prate nordnorsk, jeg har ikke okay. Nei, jeg vet ikke. Bodø. Bodø. Jeg er fra Bodø. Ok, men da skal jeg ta neste spørsmål på nordnorsk fra Henriette Olsen. Hvilken julebrus er best? Best. Jeg synes julebrusen, den brune. Jeg kan legge inn et bilde om her. Den synes jeg er best. Du vet at julebrus skal være rød. Nei. Det skal ikke være brun. Nei. Jeg trodde du var en av de som likte brun. Nei, jeg liker rød julebrus, ok? Men jeg vet hva, skal jeg si en ting så alle alltid blir sjokkere? Jeg kjenner ikke forskjell på alle de forskjellige julebrusene. Nå skal Nelly tisse dagen lang. Har du gjort noe helt på trynet når du har vært på fylla? Ja, jeg tisset likevel på lus, hva mer har jeg gjort? Jeg har alltid noe på trynet. Jeg har vlogget meg jævlig dritings på YouTube. Så jeg var så heldig å fikse i sted. Jeg har roser å gi. Jeg har kjærlighet å gi. Jeg har sikkert alkohol. Beskriv hvordan du har sex. Men det her er jo laget en video om. Hvordan har du sex, Ole? Som regel så tar jeg imot kuken da, sant? Fordi jeg orker ikke å gjøre arbeidet selv, det er for slitsomt. Jeg skjønner det. Så jeg setter meg opp, jeg liker for det meste sånn, og så tar han beina og øver på skuldrene, så så bare... Sånn er det. Har du dyr, i så fall hvilke, og hvis du ikke har, ville du få, og hva ville det vært? Oi, jeg har ikke dyr, men jeg har hatt en del katter. Jeg har pusekatt Fima, setter tassen. Den er så sur. Hvem av dere kunne lett tisse bak et tre? Jeg kunne hjelpe deg tisse bak et tre, jeg har slått den, så jeg kan dra rett ut og... Tissa på, jeg. Jeg bryr meg ikke om noen ser rumpa mi, for å si det sånn. Det er bare å dra ned og danse. Jeg er så glad i rumpa mi. Åh, rumpa mi. Åh. Ok, neste. Hvor ble du og Ole kjent? Det er fra den gamle damen her. Vi deler besteforeldre. Nei, kødda, vi ble kjent på Danvik. Vi ble kjent på Danvik, men vi kjente hverandre, eller vi visste hvem hverandre var før vi begynte på Danvik også, fordi at vi begge drev med YouTube. Så da jeg så at han skulle begynne på Danvik, så skrev jeg til ham på Facebook bare, åh!
Husker jeg til meg på Facebook, jeg bare, oh my god. Jeg tenkte det samme om deg, når du svarte. Da? Ja. Jeg tenkte når du sendte melding, bare sånn, oh, wow, hvorfor sender du meg melding, liksom? Meg, Loge, og nå med besties. Ja, det vi. Forever and ever and ever. Oi. Oi. Oi, ok. Det var nasebor. Åh, jeg er glad i deg. Jeg har ingen søsken. Jeg har en halvbror, og så har jeg en lillesøster. Jeg har en fosterbror da. Hva er den fineste plassen dere vet om? Kaller meg? Nei, LA. LA? Ja, jeg er enig. LA. Ja, det jeg har opplevd. LA eller Paris. Vi har opplevd LA together. Yes, we have. Tenk at vi har vært i det store utlandet sammen. Tenk på det. I USA, for faen. LA, Hollywood. Oh my god. Hvem ville du bytte et liv med av vennene dine for ett år? Oi, jeg må finne noen som gjør noe mye da. Wow, for et spørsmål. Jeg vet ikke, faktisk. Jeg bytter liv med deg, jeg. Med meg? Ja, ja. Hvorfor det? Nei, det virker som det var spennende saker på gang. Ja. Jo da. Det var masse spennende kjekke ting. Jo da, det er sant det. Jeg vet ikke. Jeg ville bytte liv med en person som reiser mye, fordi det har jeg lyst til. Jeg har lyst til å reise mye, jeg bare får slapp og lat med å gjøre det. Hvor ofte og hvor fort blir dere fulle? Hvor ofte? Jeg drikker faktisk veldig, veldig sjeldent. Kanskje ikke en gang i måneden engang. Denne måneden har det vært et drikking der, du. På deg, ja. På deg også. Nei, bare en gang. Nei, det var en gang før det også. Helga før det. Før bursdagen min? Ja. Og? Da ble det så full at du sa det hadde lyst til å drikke igjen, så da var det bare feil. Åh, ja, faen, det stemmer det, ja. Ja, det stemmer det. Ok, det har blitt det. Det er litt lett å glemme alkoholinntaket, men jeg er ute og jeg støtter stadig. Jeg tåler det med lite. Hvem er crushet? Jeg har crushet, jeg driver deg egentlig. Ja. Spør Ole. Vær interessert i Ole heller. Når startet du med YouTube? Jeg startet september 2014. Startet du jo i 2014? Ja. Jeg begynte i november 2014, nei. Oi! Hei Nelly, elsker videoene dine. Jeg lurte på når du fant ut at du ville drive med YouTube, og hvorfor? Når jeg fant ut at jeg ville drive med YouTube? Jeg vet ikke, jeg fulgte veldig lenge med på Jenna Marbles. Faktisk. Det viser hun med drikkingen. Ja. Hun med drikkingen, nå sitter hun her og drikker det tomt forresten. Ja. Men det er tomt. Vi må fylle på det. Nå krever jeg på igjen når jeg kravstod. Nei. Men jeg skjønte ikke at det var en greie. Jeg trodde bare hun la ut en video her og en video der på en bruker, og det var noen som hadde funnet en video av henne og lagt ut der. Altså, jeg visste ikke at det var en greie før etter jeg så Emma Bråten, faktisk, se en av hennes videoer. Da tenkte jeg, oi, det der ble jeg rød, for jeg hadde holdt på med YouTube. Nei, jeg hadde holdt på med blogg i sånn 8 år. Og så etter det så gikk jeg så lei. Fordi at, eller jeg vet ikke, jeg elsker å skrive og sånn, men det blir sånn, det blir så kjedelig lengden, og jeg er veldig glad i å prate og uttrykke meg når jeg prater, ikke sant, han er sur? Han var ikke så sur. Synes du ikke? Han synes han var ganske god. Så etter det, så prøvde jeg meg bare, sånn i forbindelse med blogg, liksom videoblogg da. Og så likte jeg det veldig godt, og så ble jeg bare YouTuber. Hvordan ble du en YouTuber? Jeg ble tvunget. Anina? Hæ? Ja, eller det var ikke sånn at jeg ble tvunget. Jeg hadde jo veldig lyst, men jeg turte ikke fordi jeg var redd for at ingen skulle være med, at folk ikke skulle like ham eller sånt. Åja, sånn. Du angrer ikke? Nei, jeg angrer ikke. Det gjør jeg ikke. Når sa Ola at han var gay? Når så Ola at han var gay? Sikkert når du kom på eller oppdaget... Hva tid sa det til deg? Nei. Nei, sikkert når du oppdaget at du var homofil, da. Han fortalte liksom at etter veldig mange sier at de merket at de var veldig små, sant? Og han... Merket ikke for han var veldig liten. Men jeg er en av de som merket det for jeg var veldig liten. Men på en måte, jeg trakk tilbake følelsene mine, skulle jeg ikke si. Jeg stengte de inn, jeg kjøyde de vekk. Satte de inn i en skap. Ja. Og så var det mye fordi jeg var veldig inn i kristne miljøer og sånne ting. Men... Ja. Men så, jeg har jo visst det hele tiden, men jeg visste ikke hva det var. Og jeg synes det var skumle følelser å gå rundt med. Ja, for det er det jeg har hørt, at flere som... Eller når de sier at de kommer til å skape, så er det veldig sånn der at de... Det var ukjente følelser, det var sånn, hæ, hva betyr det? Nei, det går sikkert vekk, eller hva er det her, og bla bla bla. Åh! Den er så sur! Favoritt godteri! Den der han... Det var sånn tekst... Det er sånn tekstchat, så jeg kan utføre at jeg viser dere, liksom. Blå-rosa. Blå-rosa, 4 glasser. Den er den smågodte tingen. Åh, ja, ja! Ja, ja. Ja, den er god.
Mitt er, hvis det er smågodt da, så er det krokodille, de svarte krokodillene, de som gjør det gode. Ellers er jeg veldig glad i Kiss på sjokoladen og Lion. Og sjokolade er best da. Ja. Kjøpte til sjokolade. Har du ikke kjøpt sjokolade? Super. Beste minne sammen, det må definitivt være LA, eller så. Åh, ja, ja, jeg skulle tenke her, hva kan være best da? Marius har jo svoret det store utlandet sammen, altså. Ja, det har vi. LA må det være, og når vi gikk på en av de dagene jeg husker mest, da er det den når vi var på, var det Santa, nei, det var ikke Santa Monica, det var Venice, men, oh my god. Har dere hatt sex? Nei. Ikke sammen, men hver for oss har vi jo hatt sex. Jeg liker det best å få innpitt av kake, så, eller begge to liker jo det, så... Hvem ser du opp til? Jeg vet ikke, jeg har sagt det før i andre videoer at jeg ser opp til hvordan jeg var før. Altså, det var fordi jeg var mye mer sånn, jeg var mye mer selvsikker før, jeg var mye mer sånn der, jeg stod opp for meg selv på ungdomsskolen og sånn, for jeg ble så mye mobba, men jeg vet ikke. Jeg vet ikke om jeg har noe sånn spesifikt forbilde, har du det? Jeg ser veldig opp til Connor Frant da, som gjorde det da, for ja. han fremhever dette med å være seg selv så utrolig bra, og han lager så mange nys. Inspirational videoer da, og jeg blir på en måte inspirert av han til noen av mine videoer på min kanal igjen da, at jeg kom, for jeg er veldig opptatt av at jeg skal lage videoer som hjelper folk i å være seg selv, og det føler jeg at jeg har gjort, fordi folk faktisk skriver og sender meldinger om at de trenger hjelp til å komme etter skap, liksom, at det er rent av og til og sånt, så jeg føler jeg får på nettene at det er viktig å være seg selv da. Og det er sånn at jeg tenker på, det er veldig mange jeg tenker på, så tenker jeg sånn, ok, jeg kan ikke prate om det, for da blir den personen sur for det, eller at den personen stresser meg, eller bla bla bla. Men jeg tenker på Ole, så er det sånn der, det er ingenting, fordi han er sånn der, han er så positiv til alt, og han er sånn, kanskje du er forbildet mitt? Jeg tenker på han. Ja, fordi at du er sånn der, du er sjeldent i dårlig humør. Når du er i dårlig humør, så er du ikke bitch da heller. Du er liksom sånn der, du godtar alle for dem de er, og du godtar alt, og du bare, du er så chill å være med, og du er sånn, jeg vet ikke, ja. Oi, det er rett. Nei, men så er det sånn her, jeg har sagt det til flere veninner da, når jeg snakker om crushen mitt, så er det sånn, så alt er mer enn dere. Så er det sånn, ja, men jeg vil, nei, greit, men da går jeg og snakker med Ole, fordi Ole er positiv. Ja, men det er liksom sånn, så er det, så kanskje du er en forbilde, vet du, når jeg faktisk tenker på. Det er liksom, jeg ble rørt. Kan dere dabbe og si hei til dere ute? Kan jeg dabbe? Dabbe, det er sånn. Åja. Hei, kan dere dabbe? Sykt. Kan dere lage en sminkevideo fulle? Kanskje en annen gang? I dag så... Det er sikkert noen vi har skikkelig grillkings i dag, eller? Nei, jeg begynner å bli litt... Ja, jeg begynner å bli litt frisen for å ha lyst til å driste på stående. Hva er det skummeleste dere vet om? Edderkopper. Er dere redd for edderkopper? Ja, det var en edderkopper på rommet i går. Jeg drepte den med boksen min, for jeg var så redd. Jeg faktisk... Og venninna mi så at jeg ble drivlet frist. Det er jo facecam, hva mener jeg? Jeg er faktisk litt redd for edderkopper, men... Jeg er mer redd for, eller jeg har fobi, sånn her trymofobia. Det er sånn her fobi for hull, tett. Hull, tett? Ja, vent bare, jeg skal søke, jeg vil ikke søke på ekle, men jeg skal vise deg. Sånn. Åh, vet du hva det var faktisk? Altså sånn, vent da, det var ikke så ille faktisk. Men liksom sånn. Åh, herregud. Ja, og før så kunne jeg spy av det. Men ja, for dere som vet hva det er, så vet dere hvor jævlig ille det er. Og for dere som har fobi for ting som er sånn tett. Så ikke søk det. Hvem ville dere ha kill, marry, fuck av disse personene? Jan Thomas, Kong Harald og Lisa Tønne. Jan Thomas ville ha knulla. Fordi han er den kjekkeste. Du vet at han ble 50 i desember? Ja, men han var kjekk for det. Kong Harald ville jeg gifte meg med. For da hadde jeg blitt dronning. Og da måtte jeg ha drept Lisa Tønne. Jan Thomas ville ikke ha sagt at han... Du vet at han ble 50 snart. Han er jo kjekk da. Du vet hva, på jobb så kan vi boka bilder av han på 2004. Han ser helt fint. Ja, ikke sant? Men han har så mye operasjoner da. Eller sånn... Sånn, ja, ja, han har jo botox og sånne ting. Men jeg liker Lisa Tønne, så jeg, ja, ville ikke, jeg ville ikke drept meg. Så måtte jeg ikke ha... Drept kongen vår, da? Ja! Jeg måtte ha drept kongen og gifte meg med Lisa Tønne. Hva jeg tenkte om Ole første gang jeg så ham? Jeg tenkte, wow, YouTube in real life! Åh, hva tenkte jeg? Den er der kommet med vloggingkamera, og så stakk du av igjen med vloggingkamera. Vlogger jeg når vi møttes? Spørsmål, når gråt du og Ole sist? Jeg gråt forrige lørdag. Ja, ja. Faen, begge to gråt. På bursdagsfesten min så gråt jeg! Begge to gråt på Nelly sin bursdagsfest.
Men det var fordi at jeg ble litt sjalu over en ting, men ellers var det ikke noe mer enn det. Nei, jeg var bare et lite love drama, ikke? Stemmer det, ja. Er dere fulle nå? Og i så fall, hvor fulle er dere fra skala 1-10? Jeg begynner å bli litt full. Jeg vet ikke, jeg er kanskje en 4 fra 1-10. 5 kanskje? 4 kanskje, ja. Jeg begynner å bli litt sånn. Åh, jeg må ikke bli noen andre sier nei, jeg gjør ikke det som regel. Jeg begynte å snuse når jeg sluttet å røyke, og det var i... Åh, jeg vet aldri ordentlig når jeg begynte, for jeg har svart på det før, tror jeg. Nå sluttet jeg med det. Men så... Ja, sist jeg sluttet å røyke, det var jo på Danvik. Men da røyket jeg ikke fast, da snuset jeg også. Kanskje 10 minutter, jeg vet ikke. Jeg er faktisk glad for at jeg ikke røyker å snuse for å slippe ut noen penger. Åh. Men jeg vil ikke slutte uansett, altså jeg vil ikke slutte. Omgleser du denne meldingen, så elsker jeg deg så høyt! Oh my fucking god, du er pen, snill, pen, kul, nei vent, sier pen, håper du leser dette. Åh, så søt du er. Hvordan det er å være full? Så skamskudse. Ja, men hvordan beskriver man det? Altså, man tenker mindre over konsekvenser. Og det er veldig skummelt sånn sett. Men man blir mer også da... Hvordan skal du forklare følelsen? Du blir på en måte litt... Du blir dum, rett og slett. Du blir dum. Du blir dummere, og du, for eksempel når jeg er dritfull, og hvis jeg har fest hjemme, så kan jeg finne på å stå i BH og bare... Jeg tenker, hadde jeg gjort det når jeg var edre, så hadde jeg tenkt på, herregud, hva syns han, hva syns hun, hva syns den, hva syns den. Men når man er full, så bryr man seg ikke om sånne ting. Slipper litt bekymringer løs, da. Ja, og derfor så får man også noe dagen etterpå som heter fylleangst, og det er sånn, herregud, hvorfor gjorde jeg det, herregud, hvorfor gjorde jeg det? Men jeg gjør som regel ikke sånne dumme ting i fylla. Tusen takk for at dere valgte å se på. Jeg vet ikke om dette var underholdende eller hva det var, men trykk en tommel opp om dere synes at det var det. Gjerne skriv også om dere vil at jeg skal gjøre en til sånn her. Yeah, you gotta do that, girls and boys and... Men takk for at du så på. Hvis du likte videoen, så skriv en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hejdå! Hejdå! Och subscribe på mig.